Henrik, hvis jeg nå hadde tatt og slått deg i ansiktet med en tacolefse, hva hadde du tenkt da? Nei, da hadde jeg vel blitt litt paff, men det her er jo tydeligvis en trend. Og Veronica Kristiansen, som dessverre ikke er med i den norske troppen her nå, hun har slått litt løs på franske stjerner. Det er jo veldig populært da, å gjøre en sånn her tortilla-challenge. Så kanskje vi burde gjøre en ny også. Ja, har dere vurdert det? Nei, altså jeg har vært innom tanken, ja, men så vært litt sånn, nei, jeg skal kanskje holde meg til litt håndballinnehold, jeg vet ikke. Det måtte ha vært noen som har vært villig til å altså, vært på kamera og blitt lagt ut av. Kanskje Emilie? Kommer det nok ikke til å bli noe stor hit på sosiale medier på den måten, fra min side, tror jeg. Ja, da bommer jeg på den, ja. Da må jeg kanskje finne noen andre. Ja, nei, jeg vet ikke om jeg ville møtt Maren i en sånn tortilla-challenge. Jeg tror hun hadde dratt i den tortillaen veldig hardt.